Neri öyle. Biz bu arada bayındırız. Bakalım boy. Hay mama ya belki sepede boyuz. Hay hay. Det perfekt sånn som nå når det bare er tvang hans. Nice. You know what, pal? This is my first time clicking on a link. Don't fuck it up. Go to CT, look out. Claim. As you don't come again. So let's see if he was telling the truth. First, I looked up how long a NASCAR race is, and it says that typically most races are 5 miles long. So we'll go under that impression. Okay. Hello. Diamış kabı, davay davay. Putin. Bro, I'm not Russian, man. Relax. Bırak yo, havaya doğru gel. Glasslock ya. Hvor langt bro, what the fuck is det? 1,5 minutter igjen, og alle sammen er død. Streamer. Erik. Let's go! Ja, liksom. Ja. Ja, så jævlig bra. Slutt! Kommer tvinge deg ikke til venstre! Kommer tvinge mot meg! Haha, men se! Kjør rett frem i svingen! Giuliano is... He doesn't want the fuss. He can get out of the car. Heading to the first. Det är bra. No real. There's the lockup. Yeah. He's really late. I crash in Palmet. Erba. Oj, satan. Oj. Åh, fuck no. Slipstream, kom igen. Wow, du tar emot en isbil. Kødde med meg? Ikke spil. Hva er det du styrer med? Hvordan du bare brøyter den? Ja, det er faen insurgents. Det er faen masse trykk. Det skjer på to hjul. Jeg klarer ikke å spotte. De andre bilene prøver å grieve meg. Null kød. Ja, jeg prøver meg sånn. Men kjører liksom USV? Hva er det? Ja, det skjer det. Du er synger på motorer. Det er sånn det lager. Hva faen? Ja, der! What? Har du aldri skjedd en MPC som griefer deg mer enn det der? Ja. Det er tre laps, fy faen, det er sånn slik det.
Hæ? Er det så mange? Nei! Alle! Hva er det for å spinne ut og for over barrieren? Du prøvde å fuck opp meg altså i sted! Ja, du kjørte rett inn i meg, ja! Nei! Det er jævla skjøring! Nei! Jo! Hæ? Hvem handler du foran? Hva er raskere enn det? Jeg tenker på Suisbo-program det, ja. Hva sa du? Hvorfor ikke FIFA, eller? Du får ikke det. Nei. Ha det gavla. Ja, sant det. Det var andre måske som kom inn. Det er bare jeg som ikke har her. Ja, Alex, skriv på kameraet. Hvorfor du skal komme inn? Hvorfor sier jeg til meg og ikke til KM da? Jeg sa det nå, at du kom inn. Skriv på kameraet. Jeg har lyst til å kjøpe, Alex. Hør ikke noe, hva du sier. Med sang for sommer. Eller så den liksom øverst i fiden. Salam aleikum. Salam. Nei, hva er det der? Det er en benkpress som du må gjøre til der i en stue, for faen! Fy. Hva er det? Det koster vi for en gang, ja. 300 kroner.